Urban Living gir vi plass til det kreative livet. Gjennom rosa, frodige grøntoner og dempede rødtoner skapes kontraster, spennende fargesammensetninger og silhuetter. En smeltedigel av design og farger, som storbyens pulserende liv. Rosa kan være veldig elegant, og den er på ingen måte bare forbeholdt den søte innredningsstilen. Ved bruk av riktige materialer og aksentfarger kan stilen både bli voksen og interessant. Jeg anbefaler deg å bruke dempede rosatoner. De er perfekte sammen med gråtoner som grå skifer, diskret, bandstone og velvet grey. En annen viktig retning er grønt. Sarte grøntoner som pale green og evergreen. Prøv gjerne disse til frostrøyk, washed linen eller noen av våre gyllene gråtoner. Du finner også støvede rødtoner i årets trendbilde. Spesielt elegant i Lady Pure Color. Kanskje tilfører du små drypp med fargede krakker, slik som vi har gjort her i Lady Supreme Finish Halvblank i fargen Deco Pink.